Jeg gikk tur med hunden. Nedenfor fossen kom jeg til et gammelt tre. Tenk om jeg ble til treet, og treet ble til meg, og gikk videre med hunden. Det ville ikke medføre noen forskjell. Et tre ville stå der akkurat som før, og et menneske ville gå videre akkurat som før. Det kunne like godt ha hendt allerede.